Dobbeldans, det en teknikk som brukes når farta blir litt høyere. Kanskje gjerne i flattering, slakt mot. Det som kjennetegner en dobbeldans at man bruker stavene på hvert skyv. Altså at du får der og der. Så på hvert skyv så har man også et stavtak. Og som i alle andre teknikker så tyngdeoverføringen her veldig viktig. Det at man klarer at man har balanse nok til å få hele kroppstyngden ut på hver ski. Så når jeg sparker fra med venstre så får jeg tyngden min ut på høyre skia. For på den måten skaper mest mulig kraft i hvert eneste skiv. Og her gjelder mye av de samme prinsippene som i klassisk langrenn. Det at man ønsker å ha vekta mest mulig foran på tåballen, så at man får hofta opp, at den står i en høy posisjon, og at man unngår å havne med hofta bak her. Da får man veldig mye belastning på lårmuskulaturen. Overkroppsarbeidet i dobbeldans veldig likt staking. Mye av de samme bevegelsesmønstrene. Og det dreier seg om å få armene opp og fram, så man får mest, og stå imot, så man får mest mulig kraft ned i underlaget når man går.